two. Still suck the rest. Hei og prosjekt squad, dette er prosjektet Erlend her, som i dag går og watch til høydepunkt recap til match Bodø mot Tromsø Slav Nord-Norge, som jeg kom med fra Bodø i går. Så det var en fin tur. Ja, forrige kampen, vi slo Odd Grønland, fikk endelig seie det vi tenkte. Gullet, medalje, det tror jeg kanskje tidlig må vente til neste år. Men får bare sikre topp 4 først, og så ser vi hva vi deretter. Men Tila har jo spilt bra det forrige kamp mot Odd. Skaper bra sjanser, fullt trøkk, midtballforsvar og spiss fungerte som det skulle. Guddal måtte stå over fordi han fikk skade. God bedring og Romsås på banken. I don't know why. Jeg mener, Romsås spilte jo bra i fjor, da skårte jo målet da Tislo Bodlim 2-0, som det var 2023. Bodlim er jo godt lag, Nagravai, men vi vet jo i hvert fall at hvis Til kan slå Bodlim igjen, hopefully 2-0, så burde jo klatre litt høyere opp, og så sikre 3 poeng. Så det blir ikke noe lett match, men får bare krysse fingrene at Tromsø har land med seg. Er du klar? Tid for Elitserie. Bodø mot Tromsø. Here we go. Og god 17. mai, alle sammen. Yes, det masse folk. Kom an, Tromsø. Vis Bodø med hvem som er sjefen. Olav Stjerle igjen, herlig bra. Og så, legg inn! Åh, Hjertedal. Skudd, men der redde Haiken. Bra sjanse for Tromsø. Men bra spiller vi av Tromsø. Fortsett sånn. Da tar vi ledelse før det senere. Eja til! Bortesupporter fortsatt Tromsø. Ej. Her kommer Bonim. Oh shit. Bodø med stor sjanse, men der det Jakob Høgård. Oh shit, det kost Bodø. Stopp den da! Åh, fy faen. Det er jo ikke lett å stoppe alle Grønberg dessverre. Faen! Vel, når han dribler forbi, så skårer mål, så får ikke gjort noe med det. Det der burde kanskje Skjelvik ikke gå litt fram og stoppe den. Da hadde ikke Grønne skårt da. Men nå var nesten Høygaard redden. Kom an, Tromsø. Det der snur vi. Åh, for fuck, Segruben! Det var dårlig der. Sånn nest. Nei, nei, nei. Bra, Høygaard. Nei! Ruben, that's your fault, you dumbass! Hva har Skjøn tenkt det på? Han kunne bare skjøtt fremover. I know it's panic, men han burde kanskje sette bak til Høgård så han hadde skjøtt ball langt fremover. Hvordan er det mulig? Oh, man. Shit. Her kommer Tromsø. Bra nå. Legg inn. Hjertal. Det der kunne ha skårt. Men det er redde Haiken.
Ja, bra kanskje. Oh shit. Nei, nei, nei. Der skårer Kasper Høg. Hvor ble det av forsvaret? Helt elendig der. Du får bare ti prøve å score tre mål med uavgjort, da. Ja, se. Fram, fram, fram. Åh, oh, shit. Ikke bra, ikke bra. Åh, god damn, Sisse! You fool. Åh, nei, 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 nei. Sisse, Anders, what the hell are you guys doing? Skjerpings! Ah. Der kunne det bli en lang season. Men alt for tidlig nedrykk, for det er ikke over før det er over. Plutselig så berger vi plassen. De som sier meg at Thiel kommer til å rykke ned. Go fuck yourself. Aldri undervurdert Tromsø. Så de er i ferd med å påføre Thiel en ny styggsmann. Well, da kampen slutt. Bodø-Glimt 4, Tromsø 0. Ja, gratulerer seg til Bodø. Men jeg mener at det to ganger burde være straffespark, men dommer var alt for feigt. Og så resten av game, det var snart igjen referee. Det var bare to situasjoner. Jeg mener det burde være straffe. Hva var det som skjedde der? Null plan. No direction. De kan ikke gå tilbake der vi rota til i fem kampene. Jeg sett den last video til mot Odd. Det at all I have to do, ta med god marginer mot Odd. Nei. Ta med gode marginer fra Oddkampen til Aspmyra. Den var jeg bedre. Vi fucked up. Det der Romsås på banken. Big mistake. Hadde han spilt fra start, we had won the game. Hjertedal. Jeg tenker Hjertedal play well. Han kunne ha skåret to. Bare forholdslig. Glimt ble for sterk. Ja, som jeg sa, nå er heldigvis er at one tournament til Tromsø kan prøve å vinne, det Conference League. Men først starter veien til gruppespillet, og så tar vi deretter, en kamp på gangen. Ja, ups and downs, whatever happens, we always still support a club. Right now, I think Tromsø bør få tak i en ny spiller ved sommeren, forsterkninger, and help a team. Help Tromsø for å overleve Eliteserien. Om det ikke blir seriegull, they try again next year. But right now, sikt på topp 4, der vi kan prøve å gå til Conference League. Ja, om det hvis Tromsø rykker ut, men after Tromsø try to win the Conference League, sikt på topp 4, sånn at Tila får så mulighet til å kan spille Europa next year. Og til har mye å gjøre. Og den forsvaret må justeres. Midtbanen og spiss. Finn problemet. And fix it. Glem den kampen. Fokus mot Rosenborg. Der. Der har Thiele vært i god hjemmeform. Da kan Thiele ta andre hjemmeseier. Vi kjører på. Og hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Som jeg alltid sier, med det tapet der,
Det der var fullstendig blæ. Bye.